Er du sulten? Er du sulten, Moffa? Her er to glade gutter, altså. Ja. To glade gutter og spiser. Og du spiser hirsekolbe og hirsekolbe. Det er godt dette. Det er godt dette, Fredrik. Synes du begynner å få litt magemål, ja? De bolla. Fine gutta, vet du. Kompiser. Ja, kompiser. Dag 2, hæ? Slett ikke verst. Litt rart ennå, Moffa. Det er litt rart dette her. Så fine gutten, vet du. Her er gullekorten til mamma. Ja, han koser seg å spise. Kan slutte å plage deg med den filminga. Ja, Gullunge.